Hei! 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 Det har vært på jakt etter jeg var innom her og kjøpte noe billig ammo. Ja. Men det funker jo ikke, vet du. Da vi sitter ute på jakt og... Bare det her, hele tiden. Så nå har jeg lomma full av ammunisjon, da, som er helt ubrukelig. Hva har du tenkt å gjøre med det? Det er ganske ubrukelig å skyte ting med. For dette er klikkpatronen. Ta prøv den her, du.